Leksjon 1. Komfort ved stranden og smarte opphold. Koselig innkvartering ved stranden vil hjelpe oss å få mest mulig ut av oppholdet. Dette rommet ved stranden gir umiddelbar tilgang til sjøutsikt og frisk luft. Vil nærhet til kysten påvirke våre daglige planer? Å være nær oppmuntrer til tidlige turer og solnedgangstitting uten forsinkelse. Bør vi prioritere rom med sjøvendt balkong? En balkong utvider privat plass og forbedrer morgenkafferitualene. Vil lyd fra bølger påvirke søvnkvaliteten positivt eller negativt? Mange synes bølger er beroligende, men noen foretrekker ørepropper for dypere søvn. Bør vi sjekke for effektiv klimakontroll i rommet? Pålitelig klimaanlegg eller vifter sikrer komfort på varme kvelder. Vil kjøkkenkrok gi praktisk verdi til et opphold ved stranden? En liten kjøkkenkrok reduserer spisekostnadene og støtter fleksible måltider. Bør vi spørre om sikker oppbevaring av verdisaker på eiendommen? Sikker oppbevaring og safe i rommet beskytter viktige dokumenter og enheter. Vil tilgjengeligheten til offentlig transport ha betydning for leting? Enkle transportforbindelser tillater dagsturer uten å være avhengig av drosjer. Bør vi bekrefte rengjøringsfrekvens og sengetøyregler? Regelmessig rengjøring støtter hygiene og opprettholder et hyggelig miljø. Vil eiendommer ved stranden annonsere privat strandtilgang? Privat tilgang øker personvernet, men kan komme med ekstra avgifter. Bør vi vurdere støynivåer fra barer eller arrangementer i nærheten? Å sjekke lokalt natteliv kan forhindre uventede forstyrrelser om natten. Vil gratis strandutstyr forbedre opplevelsen vår? Håndklær, parasoller og stoler forenkler pakking og øker komforten. Bør vi spørre om vaskeri på stedet for lengre opphold? Klesvask på stedet gir bekvemmelighet, spesielt for lengre besøk. Vil spisesteder i nærheten påvirke vårt valg av overnatting? Nærhet til kvalitetsrestauranter og kaféer beriker den lokale opplevelsen. Bør vi prioritere eiendommer med skyggefulle uteserveringer? Skyggefulle områder gir pusterom fra solen og skaper hyggelige sosiale rom. Vil gratis eller pålitelig wifi være viktig for innholdsoppretting og arbeid? Pålitelig wifi støtter opplastinger, forskning og kommunikasjon mens du reiser. Bør vi bekrefte støyisolering mellom naboenheter? God isolasjon bevarer privatlivet og reduserer forstyrrelser fra tilstøtende gjester. Vil sikkerhetstiltak som badevakter påvirke strandvalg? Livbeskyttede strender øker svømmersikkerheten og reduserer risikoen. Bør vi gjennomgå avbestillings- og refusjonsregler før vi bestiller? Tydelige avbestillingsvilkår beskytter planer mot uventede endringer. Vil lokal miljøpraksis på eiendommen påvirke vårt valg? Miljøvennlige hoteller viser engasjement for bevaring og fellesskap. Bør vi undersøke lokale regler om strandbranner og grilling? Å forstå forskrifter forhindrer bøter og støtter strandbevaring. Vil soloppgangs- og solnedgangsorienteringer påvirke hvilken side du skal bestille? Orientering bestemmer den beste utsikten for soloppgangskaffe eller kveldsavslapning. Bør vi prioritere overnatting med blendingsgardiner for avslappende søvn?
Mørklegningsgardiner reduserer morgenskinn og støtter konsistente søvnplaner. Vil barnevennlige fasiliteter ha betydning hvis familier reiser med oss? Lekeområder, sikkerhetsskinner og tilgang på grunt vann skaper familiens egnethet. Bør vi sjekke for kjæledyrvennlige regler hvis vi reiser med dyr? Kjæledyrpolitikk, avgifter og grønne områder i nærheten informerer om kjæledyrvennlige valg. Vil prosedyrer for sen ankomst og tidlig avreise være praktisk for reiseruten vår? Fleksible innsjekkings- og bagasjeoppbevaringsalternativer letter reiselogistikken. Bør vi lese nylige gjesteanmeldelser for å vurdere virkelige opplevelser? Nylige anmeldelser avslører nåværende servicenivåer og potensielle problemer. Vil vedlikehold av balkong og terrasse påvirke estetikk og sikkerhet? Godt vedlikeholdte uterom sikrer glede og reduserer farerisikoen. Bør vi bekrefte tilgjengeligheten av strømuttak i nærheten av senger og arbeidsområder? Praktiske uttak støtter lading av enheter og produktive arbeidsrutiner. Vil nærhet til medisinske fasiliteter være relevant for reisesikkerhet? Nærliggende klinikker og apotek øker beredskapen for helsebehov. Bør vi vurdere romorientering for kjølende bris og skygge? Naturlig bris reduserer avhengigheten av klimaanlegg og øker komforten. Vil sikker, godt opplyst parkering være viktig for gjester med kjøretøy? Sikker parkering beskytter kjøretøyene og gir trygghet under oppholdet. Bør vi spørre om frokostalternativer og bruk av lokale råvarer? Lokalt hentet frokost fremhever regionale smaker og støtter produsenter. Vil begrensninger for belysning ved stranden påvirke kveldsaktiviteter? Belysningsregler beskytter dyrelivet og kan påvirke nattplaner. Bør vi spørre om tilgjengelighet for gjester med bevegelsesutfordringer? Tilgjengelige stier, ramper og heiser sikrer inkludering og sikkerhet. Vil lokale portforbud eller stille timer påvirke våre sosiale planer? Bevissthet om stille timer forhindrer utilsiktede støybrudd og bøter. Bør vi prioritere en eiendom med konsiertjenester på stedet? En konsierge fremskynder reservasjoner, lokale anbefalinger og spesielle ordninger. Vil personvernfunksjoner som skjermede terrasser ha betydning for influencers som filmer? Personvern støtter fokusert filming og unngår utilsiktet inkludering av tilskuere. Bør vi se etter fleksible måltidstider som passer innholdsplaner? Fleksibel servering har plass til sene skudd og uregelmessig arbeidstid. Vil bærekraftig avfallshåndtering på eiendommen stemme overens med etiske reiseverdier? Ansvarlig avfallspraksis demonstrerer miljøforvaltning og modellerer god oppførsel. Bør vi forhandle om rengjøring midt i oppholdet for å respektere filmpersonvern? Forhandlet rengjøring bevarer personvernet mens du holder plassen ryddig. Vil lokal tilstedeværelse av dyreliv forbedre eller komplisere opplevelsen ved stranden? Dyreliv kan berike besøk, men kan kreve respektfull avstand og sikkerhetstiltak. Bør vi utarbeide en kort sjekkliste for pakking spesielt for opphold ved stranden? En sjekkliste sikrer nødvendigheter som revsikker solkrem, hatter og gjenbrukbare vannflasker er inkludert. Vil tydelig kommunikasjon med verter om forventninger forhindre misforståelser?
Direkte diskusjoner om behov og tidsplaner bygger velvilje og forhindrer overraskelser. Bør vi vurdere å bestille refunderbare priser for usikre reiseplaner? Refundbare bestillinger gir fleksibilitet og reduserer økonomisk risiko under planleggingen. Vil dokumentasjon av innkvarteringen for seerne kreve vertstillatelse? Å søke tillatelse respekterer personvernet, lokale regler og etablerer profesjonelle forhold. Bør vi modellere høflig, formelt språk når vi kommer med spesielle forespørsler? Høflige forespørsler øker sannsynligheten for positive svar og fremmer respektfull interaksjon. Vil valg av en godt anmeldt miljøvennlig innkvartering ved stranden maksimere komforten og publikummets appell? Gjennomtenkt utvalg kombinerer gjestekomfort, etisk reisepraksis og attraktivt innhold for seerne. Jeg vil undersøke alternativer, bekrefte fasiliteter og retningslinjer, og sikre en smakfull, komfortabel innkvartering ved stranden som støtter et minneverdig og ansvarlig opphold. Leksjon 2. Tidlige resultater og økende interesse. Har du sett noen resultater ennå? Ja, vi har hatt flere kundehenvendelser denne måneden. Oversettes henvendelsene til salg? Noen henvendelser har ført til prøvekjøp og oppfølgingsspørsmål. Sporer du konverteringsfrekvenser fra forespørsel til kjøp? Vi overvåker konverteringer daglig og analyserer trender ukentlig. Har markedsføringskanalene endret seg nylig for å forårsake økningen? En målrettet kampanje på sosiale medier og lokal pressedekning hjalp. Hvilke sosiale plattformer genererte mest engasjement? Korte pedagogiske klipp og innlegg bak kulissene presterte best. Har influencer-påtegninger spilt en rolle i synligheten? Påvirkere forsterket rekkevidden, men krevde nøye kontroll for passform. Kan influencer-hype være kontroversiell for merkevareautentisitet? Overtillit til hype kan fremmedgjøre kresne kunder og skade tilliten. Har kundemografien endret seg med de nye henvendelsene? Vi har tiltrukket yngre seere og internasjonal interesse også. Kompliserer internasjonal interesse oppfyllelse og service? Internasjonal etterspørsel krever logistikkplanlegging og flerspråklig støtte. Er du forberedt på å skalere kundeservice for økt volum? Vi ansetter tospråklig støttepersonell og setter opp automatiserte svar. Vil automatisering risikere å redusere personalisering for kunder? Automatisering balanserer effektivitet med personlig preg når den implementeres nøye. Har produktspørsmål avslørt vanlige misforståelser? Gjentatte spørsmål signaliserer områder for tydeligere produktbeskrivelser og veiledninger. Bør du lage FAQ-videoer for å redusere repeterende henvendelser? FAQ-videoer og klare bildetekster vil hjelpe både elever og kunder. Vil tydeligere pedagogisk innhold forbedre konvertering og oppbevaring? Utdanning bygger tillit og gir kjøpere mulighet til å ta informerte valg. Har du samlet tilbakemeldinger fra tidlige kunder om produktkvalitet? Tidlige anmeldelser fremhevet flott design og ba om mindre justeringer av brukervennligheten. Krever tilpasninger av brukervennlighet betydelig redesign eller mindre oppdateringer? De fleste forslag trenger små iterasjoner i stedet for store redesign.
Dokumenterer du tilbakemeldinger systematisk for produktteam? Vi logger tilbakemeldinger i et delt system, og prioriterer etter innvirkning og gjennomførbarhet. Har du identifisert noen kontroversielle trekk som deler mening? Et dristig prisnivå førte til debatt om tilgjengelighet kontra premiumposisjonering. Kan nivåbasert prissetting risikere å fremmedgjøre lojale, kostnadsbevisste kunder? Det kan, med mindre verdiforslag kommuniseres gjennomsiktig. Bør rabatter eller stipendalternativer vurderes for tilgjengelighet? Målrettede konsesjoner kan utvide tilgangen samtidig som inntektsstrømmer bevares. Har kostnadene for kundeanskaffelse økt med de nye kampanjene? De første anskaffelseskostnadene steg litt på grunn av betalte kampanjer. Vil levetidsverdiprognoser rettferdiggjøre de høyere forhåndskostnadene? Tidlige verdiberegninger for levetiden antyder bærekraftig avkastning for mange segmenter. Er oppbevaringsstrategier på plass for å maksimere levetidsverdien? Vi planlegger lojalitetsinnhold, personlig oppfølging og eksklusive leksjoner. Svarer abonnenter godt på periodiske gratis workshops? Gratis workshops økte engasjementet og konverterte noen deltagere til betalende kunder. Kan gratis tilbud devaluere premiuminnhold hvis det brukes for mye? Overdreven gratis innhold kan redusere opplevd verdi. Balanse er nøkkelen. Har du målt engasjement etter fullføringsrater for leksjoner? Fullføringsrater informerer innholdstempoet og indikerer elevtilfredshet. Fungerer kortere, fokuserte leksjoner bedre for travle elever? Leksjoner i bitestørrelse forbedret fullføringen og gjentok seertallet markant. Vil du eksperimentere med både korte og utvidede formater? Å tilby varierte lengder imøtekommer forskjellige læringspreferanser. Har noen partnerskap dukket opp fra økt synlighet? Lokale lærere og kulturorganisasjoner uttrykte interesse for samarbeid. Kan partnerskap øke troverdigheten og innholdsdybden? Samarbeid gir ekspertise og utvider tilliten til publikum når de er strategisk tilpasset. Har noen negative kommentarer utløst kontrovers eller verdifull kritikk? Konstruktiv kritikk bidro til å avgrense innhold, mens noen fiendtlige kommentarer krevde moderering. Er kommentarmoderering nødvendig for å opprettholde et trygt læringsmiljø? Moderering bevarer respektfull diskurs og beskytter sårbare elever. Vil gjennomsiktige retningslinjer for samfunnet redusere opphetede debatter? Tydelige regler og konsekvent håndhevelse støtter konstruktivt engasjement. Har analyser indikert toppvisninger for publikum? Topptider klynger seg tidlig på kvelder og helgeettermiddager på tvers av tidssoner. Bør publiseringsplaner tilpasse seg de toppvinduene? Planlegging for å matche toppvinduer øker rekkevidden og innledende trekkraften. Tester du forskjellige miniatyrstiler for å øke klikkfrekvensen? Vi AB tester miniatyrbilder og meldinger for å optimalisere ærlig tiltrekning. Kan oppsiktsvekkende miniatyrbilder skape tilbakeslag hvis innholdet underleverer? Villedende miniatyrbilder ødelegger tilliten og bør unngås til tross for kortsiktige gevinster. Har du vurdert en abonnementsmodell for premiuminnhold? Vi utforsker abonnementer med trinnvise fordeler og prøveperioder.
Vil forsøk være lange nok til å demonstrere reell læringsverdi? Forsøk bør være materielle, men likevel begrensede for å oppmuntre til engasjement uten overdeling. Har du vurdert churnrater blant tidlige abonnenter? Tidlig bortfallsdata guider om forbedringer av ombordstigning og prioritering av funksjoner. Bygger du et veikart for produktforbedringer basert på henvendelser? Et veikart samsvarer utviklingen med kundens behov og strategisk vekst. Vil du kommunisere veikartprioriteringer til samfunnet ditt? Transparente oppdateringer fremmer lojalitet og inviterer til konstruktiv deltagelse. Har du satt målbare mål for neste kvartal? Målene inkluderer konverteringsforbedringer, reduserte anskaffelseskostnader og høyere fullføringsrater. Vil du teste priselastisitet for å finne optimale prispoeng? Nøye eksperimenter vil avsløre forbrukerfølsomhet og inntektspotensial. Er etiske inntektsstrategier en del av planleggingen din? Etikk og åpenhet styrer vår tilnærming til sponsing og kampanjer. Har du utarbeidet krisekommunikasjonsplaner i tilfelle tilbakeslag? Utarbeidte uttalelser og svarprotokoller er klare til å ta opp bekymringer raskt. Vil du fortsette å prioritere pedagogisk verdi fremfor ren hype? Vedvarende suksess avhenger av autentisk pedagogisk innvirkning og seernes tillit. Er du optimistisk om vedvarende vekst fra disse tidlige resultatene? Tidlige indikatorer er lovende, men disiplinert analyse og tilpasning er fortsatt avgjørende. Jeg vil avgrense meldingene våre, skalere tjenesten gjennomtenkt og prioritere pålitelig elevsentrert vekst. Leksjon 3. En middelhavsspråk og kulturtur. Jeg vurderer å starte i Italia og deretter gå videre til Frankrike og Spania. Denne reiseruten vil utsette deg for rik språklig variasjon. Vil du begynne med italiensk for å bygge selvtillit raskt? Italiensk er melodisk og tilgjengelig for grunnleggende samtalepraksis. Planlegger du å studere viktige reisesetninger før avreise? Å huske hilsener, veibeskrivelser og spisesetninger vil hjelpe sterkt. Vil du øve uttale med morsmålstalere på nettet? Samtaleutveksling med italienere vil foredle autentisk intonasjon. Har du tenkt å besøke lokale markeder for å øve på ordforråd? Markeder gir reelle sammenhenger for mat, tall og forhandlingsfraser. Vil du fokusere på formelle og uformelle registre på italiensk? Å lære begge registrene forbereder deg på forskjellige sosiale situasjoner. Planlegger du å ta et kort fordypningskurs i Roma? Et intensivt kurs kan akselerere samtaletillit raskt. Vil kulturelle utflukter følge formelle leksjoner? Museumsbesøk og matlagingskurs utdyper kulturell forståelse. Bør du lære grunnleggende italienske kulinariske termer først? Matordforråd vil berike markedsinteraksjoner og menylesing. Vil du filme korte språktimer for kanalen din mens du er i Italia? Videoer på stedet vil engasjere seerne og modellere autentisk praksis. Kan filming på historiske steder kreve tillatelser? Tillatelser kan være nødvendige, og regler må respekteres for å unngå bøter. Vil du da flytte til Frankrike for å fortsette reisen?
Frankrike tilbyr et tydelig register over formalitet og raffinerte uttrykk. Forventer du at fransk uttale blir mer utfordrende? Nasale vokaler og forbindelsesregler vil kreve dedikert praksis. Vil du studere høflig formulering for kaféer og restauranter? Høflig frasering er viktig for å navigere i franske sosiale normer jevnt. Har du tenkt å sammenligne italiensk og fransk matrelatert ordforråd? Sammenlignende leksjoner fremhever kognater og falske venner tydelig. Vil du ta opp kontroversielle emner om kulinarisk bevilgning? Diskusjoner om bevilgning må være balansert og kulturelt sensitiv. Bør du intervjue lokale kokker om regionale spesialiteter? Kokkeintervjuer gir autoritet og engasjerende historiefortellingsinnhold. Vil du spille inn dialoger som fremhever regionale dialekter? Regionale dialekter viser språklig mangfold, men bør introduseres nøye. Planlegger du å reise videre til Spania etter Frankrike? Spania vil legge til et annet romansk språk og variert kulturell praksis. Vil du velge mellom kastilianske, spanske og regionale varianter? Bevissthet om regionale varianter som katalansk bidrar til å unngå forvirring og respektere lokal identitet. Bør du øve på viktige spanske setninger før ankomst? Grunnleggende verb, retninger og høflige uttrykk vil muliggjøre øyeblikkelig engasjement. Vil du utforske tapaskulturen for å øve på bestilling og deling? Tapas gir samtale, sosiale muligheter og variert ordforråd. Har du tenkt å sammenligne formell adresse på tvers av de 3 landene? Adresseformene er forskjellige, og klarhet om formelle pronomen er viktig. Vil du forberede leksjoner om falske kognater blant italiensk, fransk og spansk? Falske kognater forårsaker feil og er gode undervisningspunkter for elevene. Bør du inkludere kulturell etikette for hilsnere og gester? Etiketteleksjoner forhindrer misforståelser og fremmer respektfulle interaksjoner. Vil seerne sette pris på ordforrådslister på skjermen for hver episode? Lister på skjermen forbedrer forståelsen og støtter oppbevaring for elevene. Planlegger du å markere historiske koblinger mellom italienske, franske og spanske kulturer? Historisk kontekst tydeliggjør språklige likheter og divergerende tradisjoner. Vil du ta opp kontroverser om turismepåvirkning på lokalsamfunn? Turistpåvirkning krever ærlig diskusjon om overturisme og samfunnsstemmer. Bør du inkludere bærekraftig reisepraksis i reiseruten din? Bærekraftige valg beskytter kulturminner og livskvalitet for innbyggerne. Vil du samarbeide med lokale språklærere i hvert land? Lokale lærere gir troverdighet og utdyper instruksjonskvaliteten. Planlegger du å filme sammenlignende uttaleøvelser? Eksempler på uttale side om side vil hjelpe elevene til å legge merke til kontraster. Vil du inkludere korte spørrekonkurranser for å teste seernes forståelse? Quizzer forsterker læring og øker seernes engasjement og fastholdelse. Bør du modellere høflig uenighet og debatt på hvert språk? Modellering av respektfull debatt demonstrerer pragmatiske språkferdigheter og samfunnsdiskurs.
Vil du diskutere visum og juridiske reisekrav kortfattet? Klar informasjon om visum og oppholdsgrenser forhindrer juridiske komplikasjoner for reisende. Planlegger du å dekke budsjettips for språkelever på farten? Budsjettips utvider tilgjengeligheten og hjelper deg med å planlegge lengre opphold rimelig. Vil du dokumentere feil og læringsøyeblikk ærlig? Ærlige feil gjør innholdet relatabelt og lærerikt for elevene. Bør du utforske språkutvekslingsmøter i lokale byer? Meetups gir oppslukende praksis og autentisk sosial interaksjon. Vil du advare deg om å stole bare på turistområder for språkpraksis? Dypere nabolag tilbyr mer naturlig tale og kulturrike møter. Har du tenkt å presentere lokale festivaler som språklaboratorier? Festivaler tilbyr livlige sammenhenger for dagligdagse setninger og kulturelt uttrykk. Vil du ta opp sikkerhets- og helsehensyn for reisende? Sikkerhetsorienteringer og helseforholdsregler er viktig innhold for alle seere. Bør du produsere kortere episoder i bitstørrelse for travle elever? Korte episoder øker forbruket og forsterker fordelene med mikrolæring. Vil du holde setninger korte og formelle for å hjelpe forståelsen? Korte, formelle setninger passer elevene og gjør det enkelt å lage undertekster. Tror du kontrovers om språkrenhet kan oppstå? Puristiske debatter kan dukke opp. Respektfull innramming vil holde diskusjonene konstruktive. Vil du inkludere intervjuer som diskuterer identitet og språkpolitikk? Å inkludere flere perspektiver fremmer kritisk tenkning og empati. Bør du lage nedlastbare frasebøker for hvert land? Frasebøker støtter offline-praksis og reisekomfort for elever. Vil du overvåke analyser for å skreddersy innhold til publikums behov? Analytics veileder forbedringer og sikrer pedagogisk relevans. Planlegger du å tjene penger gjennom etisk sponsing og kurs? Transparent inntektsgenerering opprettholder kanalen samtidig som tilliten opprettholdes. Vil du invitere seerutfordringer til å foreslå episodeemner? Seerutfordringer øker samfunnsengasjementet og samskapingen. Bør du planlegge hviledager for å unngå utbrenthet mens du reiser og filmer? Hviledager bevarer kreativitet, helse og langsiktig produktivitet. Vil du dokumentere kulturell etikette rundt tipping og service? Tipstallene varierer og bør forklares for å forhindre faux pas. Har du tenkt å fremheve fremgang for språklæring offentlig? Offentlig fremdriftsrapportering modellerer realistiske forventninger og motiverer andre. Vil du balansere underholdende innhold med streng språkinstruksjon? Å balansere underholdning og instruksjon maksimerer rekkevidde og pedagogisk verdi. Tror du fordypning over Italia, Frankrike og Spania kan akselerere flyt? Fordypning vil i stor grad forbedre lytteferdigheter og praktisk tilbakekalling av ordforråd. Vil du avslutte hver episode med et kortfattet sammendrag og praksisinstruksjoner? Oppsummeringer og instruksjoner sementerer læring og oppmuntrer til aktiv praksis. Planlegger du å invitere alumni-elever til å dele suksesshistorier? Alumniattester inspirerer og gir sosialt bevis på læringsutbytte.
Vil du sikre kulturell følsomhet når du presenterer regionale skikker? Følsomhet og forskning forhindrer stereotyper og fremmer respektfull representasjon. Kan opphetede debatter om nasjonal stolthet vises i kommentarseksjoner? Kommentardebatter kan blusse opp og kreve nøye moderering og kontekst. Vil du forberede moderatorer og klare retningslinjer for fellesskapet for kommentarer? Moderering opprettholder et konstruktivt miljø og beskytter elevene. Bør du inkludere en budsjettfordeling for hvert land i en spesiell episode? Budsjettgjennomsiktighet hjelper seerne med å planlegge realistisk og øke tilliten. Vil du tilby valgfri levende språkklinikker mens du er i utlandet? Levende klinikker gir direkte tilbakemelding og utdyper elevengasjementet. Planlegger du å avslutte serien med en komparativ kulturell refleksjon? En reflekterende finale vil syntetisere læring og feire fremgang. Jeg vil kartlegge reiseruten nøye, sikre lokale samarbeidspartnere og lage klare, respektfulle og engasjerende språktimer over hele Italia, Frankrike og Spania. Leksjon 4. En dristig invitasjon. Det høres fantastisk ut. Jeg vil definitivt prøve det mens jeg er her. Jeg er glad for at du blir eventyrlysten. Hvilken aktivitet planlegger du å prøve først? Jeg begynner med den guidede bymaturen. Turen vil utsette deg for forskjellige lokale smaker. Å smake på nye matvarer vil utvide mitt kulinariske ordforråd. Du vil øve på beskrivende språk etter smak. Jeg vil beskrive teksturer, aromaer og smaker høyt. Å snakke mens du smaker vil styrke taletilliten. Jeg vil også stille leverandører respektfulle spørsmål om ingredienser. Å stille spørsmål vil bygge kulturell forståelse og rapport. Jeg vil ta nøye notater for senere ordforrådsgjennomgang. Notater vil hjelpe deg med å huske nye termer og uttrykk. Jeg vil spille en korte stemmememoer for å øve på uttale. Talememoer tillater fokusert gjennomgang av intonasjon og rytme. Jeg vil invitere lokalbefolkningen til å anbefale favorittstedene sine. Lokalbefolkningen kjenner ofte skjulte perler og autentiske opplevelser. Jeg skal prøve en anbefalt gatedessert i ettermiddag. Gatedesserter gir innsikt i daglige tradisjoner og historie. Jeg vil også praktisere høflige avslag hvis jeg ikke kan spise noe. Høflige avslag er nyttige og bevarer sosial harmoni. Jeg vil lære setninger for allergier og kostholdsbegrensninger. Disse setningene vil beskytte helsen din og avklare behov. Jeg vil spørre om kryddernivåer før jeg bestiller ukjente retter. Bekreftelse av kryddernivåer forhindrer ubehagelige overraskelser. Jeg vil sammenligne tolkninger av lignende retter på tvers av nabolag. Sammenlignende beskrivelser utdyper kulturell leseferdighet og nyanse. Jeg vil fotografere plating og ingredienser for studier. Fotografier gir visuelle instruksjoner for å støtte minnet. Jeg vil bildetekst hvert bilde med nye ordforråd. Bildetekster forsterker ordbetydningen og kontekstuell bruk. Jeg vil dele korte klipp på sosiale medier med språktips. Korte pedagogiske klipp kan tiltrekke engasjerte seere og elever.
Jeg vil alltid søke samtykke før jeg presenterer andre mennesker. Respekt for personvern opprettholder tillit og etiske standarder. Jeg vil balansere autentisk innhold med kulturell følsomhet. Kulturell følsomhet forhindrer tilegnelse og fremmer respekt. Jeg planlegger en kort språkutfordring for meg selv hver dag. Daglige utfordringer opprettholder momentum og målbar fremgang. Jeg vil øve på å bestille, takke og komplimentere setninger. Å mestre pragmatiske setninger muliggjør naturlige interaksjoner. Jeg vil øve høflige samtaleåpnere og lukkere. Disse repetisjonene vil redusere angsten under ekte utvekslinger. Jeg vil observere lokal etikette ved måltider og samlinger. Å observere etikette viser respekt og bygger forbindelser. Jeg vil melde meg frivillig kort på et samfunnsmatprogram, hvis mulig. Frivillig arbeid gir service og meningsfull språkpraksis. Jeg vil bruke enkle, formelle setninger når jeg snakker med eldste. Formell tale demonstrerer høflighet og kulturell bevissthet. Jeg vil sammenligne formelle og uformelle registre i praksis. Å forstå registret tillater passende tilpasning i kontekst. Jeg vil be om tilbakemelding fra morsmålstalere vennlig. Konstruktiv tilbakemelding akselererer nøyaktighet og flyt. Jeg vil holde en liste over setninger som føltes naturlig å bruke. En personlig fraseliste blir et praktisk talende verktøysett. Jeg planlegger en kort refleksjon hver kveld om fremgang. Refleksjon sementerer læring og fremhever områder for vekst. Jeg vil feire små seire for å opprettholde motivasjonen. Å feire fremgang opprettholder langsiktig engasjement og glede. Jeg vil øve på uttaleøvelser med de mest utfordrende ordene. Fokusert uttalearbeid vil forbedre klarhet og selvtillit. Jeg vil spille vanlige scenarier før jeg prøver dem live. Rollespill bygger beredskap og reduserer sosial friksjon. Jeg vil sette realistiske mål for språkforbedring hver dag. Realistiske mål gjør fremgang målbar og tilfredsstillende. Jeg vil bli med i lokale samtalegrupper når tiden tillater det. Samtalegrupper tilbyr naturlig praksis og fagfellestøtte. Jeg vil forberede korte kulturelle spørsmål for å utløse dialog. Gjennomtenkte spørsmål inviterer til meningsfull og respektfull utveksling. Jeg vil være åpen for korreksjon uten å bli fornærmet. Åpenhet for korreksjon er et kjennetegn på effektive elever. Jeg vil holde fuktighet og hvile for å holde meg mentalt skarp. Fysisk velvære støtter kognitiv ytelse og humør. Jeg vil balansere utforskning med nøye oppmerksomhet på sikkerhet. Sikkerhet sikrer at eventyrene dine forblir givende og bærekraftige. Jeg vil dokumentere minneverdige setninger og sammenhengene de oppsto i. Kontekstuelle notater gjør ordforrådet umiddelbart brukbart og minneverdig. Jeg vil øve på å svare på uventede samtalesvingninger. Fleksibilitet i samtale viser avansert kommunikativ kompetanse. Jeg vil takke hver vert og leverandør oppriktig på det lokale språket. Oppriktig takk fremmer velvilje og dyp menneskelig forbindelse.
Jeg vil dele læringsopplevelsene mine med vårt nettsamfunn. Deling oppmuntrer andre og bygger et støttende læringsnettverk. Jeg vil være ydmyk og nysgjerrig gjennom hele reisen. Ydmykhet og nysgjerrighet fører til rikere møter og dypere læring.